komplisert. Det krever jo mye IT-kompetanse. Og det gjør at man må, altså et forhold det at det en komplisert verden, og det gjør jo at et krav det at du må ha kompetanse, og det innebærer kanskje at du må sende folk på kurs og være, hele tiden være oppdatert med hva som skjer. Men alle har jo tatt i bruk data, og det ligger der med sine velsignelser og ja, motsatte. Skal vi se? IT-revisjonen, ja. Elementen i et IT-miljø, det er jo både mennesker og maskinene og planvare. Og dere vet jo forskjell på planvare og maskinvare. Altså, fordelen i dag er at alle har jo mye mer kunnskap knyttet til IT. Tidligere var IT et eget kurs i ØKAD og revisorutdanningen, et eget 7,5 poengskurs. Men så ble det noen år tilbake tatt den beslutningen at man i stedet skulle integrere. Og det har jo dere hatt litt av. Dere kan jo ha Excel, og så har dere hatt Visma på fjerde semester, så dere kjenner jo til litt IT da. Dere vet jo forskjellig at datamaskin, programvare og datamaskin, maskinvare og programvare, for eksempel Windows eller Excel eller Word da. Og mennesker kjenner dere jo. Altså, men vi skiller jo ofte mellom dem som jobber med data og dem som er brukere av data. Elementer i utvalgivisjon, intern kontrollvurdering, og der skal vi innom noe ganske snart, som heter IT-kontroll og applikasjonskontroller. Det er hovedindelingen av kontroller innenfor IT. Vi skal se på test av kontroller. Det kan vi bruke, hvilke teknikker og hva slags revisjonssoftware man kan bruke der. Og så skal vi innom dette med substanskontroller, hvordan man kan revidere et IT-system ved hjelp av substanskontroller. Skal vi se litt i revisorhåndbok, kan dere se på ISA 3.15.21. ISA 3.15, det er risikostandarden, sant? Det er risikostandarden. Dere slår opp at det sier 213 i den røde boka. Og der står det, en kort setning, det står at for å forstå enhetens kontrollaktiviteter, skal vi løse for opparbeidelse og forståelse av hvordan enheten har håndtert risikoen som følge av bruk av IT. Og så er det merket at det står henvist til 3A-punkt av 103-105. Og dem står på side 231. Og der står det risikoer som oppstår ved bruk av IT. Legg merke til dette. Det er jo sånn at du trenger nesten ikke å streke under, men bare være opptatt til også 3A-punkt knyttet til IT-vurdering. Og så står det, se vedlegg 1 når det gjelder hvilke krav ISA stiller vedrørende enhetsen bruk av IT. Også oppmerksom på den da. Står bakerst. Det står bakerst som vedlegg 1. Det står der på side 237. Og der står det komponentene i interne kontrollen, og der står det en bit som heter kontrollmiljø, og så står det enhetens risikovurderingsprosess, og så står det informasjonssystem, herunder og så videre, og så står det kontrollaktiviteter, og så står det overvåking av kontroller. Så bare legg merke til at dere kan ha glede og nytte også av det vedlegget der. Ok, da er dere litt av rammet. Så står det, når revisor da baserer sin forståelse av overnevnte, må revisor ta stilling til om man vil revidere rundt IT-systemet eller gjennom IT-systemet. For det står det sånn. Vi kan tenke oss at vi har input, og så har vi et IT-system. Og så har vi output. Vi nevnte jo da at hvis det er et lite regnskap som er ført på Excel, så ser du grunnen ikke på IT-en i hele tatt.
du bare ser på det papirutskriftene som er. Også i mindre bedrifter, eller litt større bedrifter, hvor regnskapet, la oss si, ført av et regnskapsbyrå i Visma, eller en annen standardpakke som du er kjent med og alt sånt, så bruker du outputen og sjekker mot inputen, altså du reviderer rundt IT-systemet. Du tar ikke mye hensyn til at at de fører ting i IT. Det eneste du gjør er at du på en måte er at du, ok, det er et anerkjent, det er et velfungerende regnskapsprogram, og så gjør du ikke så mye IT-vurdering utover det. Men det, du vet at regnskapsprogrammet fungerer, og så får du listen som du har produseret, så sjekker du listeverket mot bilag og alt sånt, gjennomfører en helt tradisjonell revisjon. Det å revidere rundt IT-systemet. Alternativet, det å revidere gjennom IT-systemet, og som sagt, i store bedrifter, for eksempel Statoil, og, altså, og bedrifter, for eksempel banker, som genererer, hvor det IT-systemet som genererer transaksjoner, så nytter det ikke å revidere rundt, du må revidere gjennom systemet, IT-systemet. Du må revidere gjennom. Og da må du, for eksempel, sant, tenk til, la oss si, bensinstasjonssystemet til Statoil, da. Sant? Er mye transaksjoner, hvordan skapes transaksjoner der, salgstransaksjoner? Jo, det er at du drar kortet ditt. Du tapper, drar kortet. Og det er å se med en godkjenning før du, i hvert fall de fleste drar vel kort og ikke betaler kontanter der, det er å se med en godkjenning av, før du får tappet, så godkjenner du at du har, har kort da. Du kan jo, de fleste gjør det sånn, men du kan jo da også tappe før du betaler i kassa. nei, nok om det. Og hvordan skal du, ok, genereres, hvordan skal du da revidere dette? Jo, du må vite at IT-systemet fungerer, og da har vi to måter å gjøre det på, prinsipielt to forskjellige måter å gjøre det på. Det er at, kanskje jeg tar den første først. Vi har et testdatasett. Vi har et testdatasett som vi vet hva resultatet av skal bli. Sånn, vi vet hvordan det skal behandles og hvilke transaksjoner det skal, hvilke resultater det skal føre. Så kjører du det i IT-systemet til selskapet, og så ser du om det systemet produserer korrekte resultat av dine testdata. Det er en alternativ. Det andre er at du tar data fra selskapet, altså du kan si at du tar testdata og kjører inn i systemet. Det andre er at du tar data fra deres regnskapsplan eller system, IT-system, og så kjører du inn i din programvare, din test. Ditt testprogram kan vi skrive, kanskje. Ditt test. Kjører data fra og kjører inn i ditt testprogram, og så ser du om ditt testprogram, som du vet er korrekt, gir samme resultat som det deres system gir. Det er de to prinsipielle to metodene å gjøre på. Har dere hørt om generelle kontroller, IT-kontroller før? Jeg tror dere har det. Dere har hatt en bok som heter Regnskapsorganisasjon av Bjørgen Halstein Moen. Der står det litt om at de to hovedområdene, hovedtypene av kontroller knyttet til IT, det er generelle kontroller og applikasjonskontroller. Og er dere i tvil, så skal vi nå få dem på plass nå. Kan dere se på ordet til oss? På G, for generelle kontroller. Står det noe foran der? Noe referanse? På side 51. Står det noe foran her? Um.
Ingenting? Nei, det er vel korrekt det. Jeg har ikke vært innom det før. Kan dere skrive i foran i margen, kan dere skrive jamfør ISA 315? Altså generelle kontroller. Skriv ISA 315 punkt A100 og 3. Nei, 4. Ja, generelle IP-kontroller. A104. Ja, vi snakker om generelle kontroller, men jeg mener generelle IT-kontroller, det er jeg som brukes her da, det står generelle IT-kontroller. Det står også det samme der da, som i Olista, men så står det også her nå, der står det bare hva det innbefatter, og jeg bare tar med det her. Ja, det litt tungvint da, men policy og rutiner som relaterer seg til og støtter effektiv funksjon av applikasjonskontrollene ved å bidra til å sikre kontinuerlig hensynsmessig drift av organisasjonsinformasjonssystemet. Det er sånn generelt da. Litt mer forståelig det som står her. Generelt lite kontroller omfatter vanligvis kontroller over datacentre og nettverksoperasjoner, anskaffelse, endring og vedlikehold av system, tilgangssikkerhet og anskaffelse, utvikling og vedlikehold av applikasjonssystemer. Oppsummert, en enkel definisjon, de kontroller og sikringstiltak som er etablert for å sikre at virksomhetens IT-system fungerer korrekt og at program og data er beskyttet mot uautoriserte endringer. Hvis det skal oppsummeres i to ord, så er generelle kontroller kontroller som går på miljø og omgivelser. Miljø og omgivelser. IT-miljøet og omgivelser. Ja, det står her oppsummert også. Det henviser også til den læreboka til Moen Halstein. Hvis dere nå blar opp i revisors håndbok, så på side 231. Under A4 så står det også nevnt det samme som på en annen måte, hva det her omfatter. Så står det i siste punkt her, de innføres vanligvis for å håndtere risikoen som er nevnt under punkt A63 omfor. Så på A63, på side 225, så er det nevnt en rekke eksempler på kontroller som disse kontrollene kan være med å hindre, altså, eller risiko som de kan være med å redusere. Ja. Så det går på miljø og omgivelser. For eksempel, vedrørende det vi snakket om i stad, da, den er nå hvilke risiko medfører bruk av IT, så var det da blant annet innom dette med beredskap, altså backup og sånn. Det er typisk en sånn generell IT-kontroll som sikrer korrekt registrering hvis ting skulle skjære seg. Så det går på miljø og omgivelser. Denne tilgangskontrollen er litt sånn forskjellig, de er jo på ulike nivå. Når det gjelder da tilgangskontrollen, så betyr i forbindelse med generelle IT-kontroller, så betyr det at IT-systemet definerer hvem som har tilgang til hva og hvilke operasjoner en enkelt kan gjennomføre. For eksempel at lønningssjefen kun har tilgang til lønnsmodulen. Det kan for eksempel skilles mellom rett til å lese, rett til å legge inn og rett til å endre eller slette data. I frontet så har dere muligheten for å gå inn og hente ut. Dere kan ikke endre min dokument, sant? Gå inn i Word-dokumentet og skrive noe av ribbeduskende galt. I den grad ikke allerede er mye galt der, da. Men sant? Da, dere har kun lesetilgang og utskriftstilgang. Ikke endre data. Og det samme gjelder da her at du behovsprøver tilgangen. Ja, jeg har også nevnt en del andre eksempler på hva som inkluderes i IT-generelle kontroller.
organisasjon, inngangssetting av nye system, vedlikehold av eksisterende system, kontroll over drifta, programsikkerhet, datasikkerhet, systemsoftwarekontroll og filkonverteringskontroll. Ja, det er forskjellige ting som ligger der da. Det, men det er viktig at dere har vært for referansen til, til A104, og der står jo en rekke, der står jo disse her som står her også egentlig nevnt da. Thank you.
oppdatering, og de har også gode rutiner for det. Så vi kan passe ut til det. Vi må gjøre det, men det koster en del i året vi har oppdatering til, men det må jeg oppdatere. Vi må jo ha, vi må jo ha, selv om vi har på 2013, kan vi gjøre, vi kan ikke gjøre,
Men det var uppenbart var det på miljö och miljö. Så det var anledningarna. Applikationsutrollen. Kan ni kolla vad som är lite annat och så har jag varit in på min typ samhällsutrollen på olyckan. Så här, applikationsutrollen, den står där på det nya tappet i olyckan. Och på den där så kan vi se i A, 100 och en sån yta på den här tiden, punkt A, 100.
med det. Både bytte och institutionerna och institutionerna kommer ut med det. Det kallas, vänta, det kallas för.
så att det kan man kommer få till färre Thank you.